med på idag, det är projektet Sørnorsk kystkultur. Ett integreringsprojekt i samarbete med Integrerings- och mangfoldsdirektoratet och Redningsselskapet. Där vi då har asylsökare från integreringsmottak i aktivitet och aktivitet och socialisering. My name is Jonathan and I am from Eritrea and we are now here having fun. Her lærer de mye av det Redningsselskapet jobber mot, at ingen skal drukne. Her lærer de sjøvett, de lærer kameratskap. Vi er vinner! De lærer håndtering av de ressursene som vi har i forhold til overnatting, i forhold til øyene og i forhold til kystsamfunn. Veldig mange av de flyktningene som vi har her denne gang, de har jo veldig omstridte forhold til sjø, med tanke på flukter fra Syria og eventuelt også i Eritrea. Så det å lære dem det at vann kan være gøy og trygt, bare man tenker seg litt om og har riktig utstyr. Så jeg tror det er veldig viktig for dem. Mitt navn er Milad, og jeg kommer fra Syria. Jeg har 10 måneder i Norge. Egentlig jeg lærte fra Martin, han lærte meg mye om sjø. Hva betyr denne farger i vannet, og hvilket side vi må kjøre på. Ja, det er kjempegøy, og spesielt jeg kjenner ingenting om butter eller om sjø. Nå jeg fikk litt informasjon, og det er veldig fint. Når vi snakker med norsk folk, det er veldig fint og veldig viktig å forstå kultur, og også vi lærer oss språk. Samme hva du sier, det er veldig morsom å badle eller svømme sammen, eller ja.